Vi er veldig glad for at det kom en avklaring både på bemanning og pedagognorm. Sektoren har gått og ventet på at hele Stortinget vil ha en bemannings- og en pedagognorm, så at den nå er kommet. Det skaper jo forutsigbarhet, så de vet hva de skal tilpasse seg inn i fremtiden. Det som dessverre skjer, og som vi regnet med skulle skje, det var at staten skulle si at det her var fullfinansiert. Så nå kommer jo dagens finansieringssystem til å møte virkeligheten. Og det er det store, store utfordringen for både kommunale og private barnehager i de her kommunene. For her vil det være sånn at her er forskjellig tilskudd på over 100 000 kroner for en toåring. Og det løser ikke det her. Så her vil det være sånn at barnehagene med vidt forskjellig økonomi skal innføre akkurat det samme. Så det er det vi er bekymret for. Vi er opptatt av at det skal være god bemanning, det skal være god pedagogtetthet i barnehagene, og det skal være et godt tilbud til ungene, men de må ha like forutsetninger for å gjennomføre det. Er forslagene mulig å innføre med dagens finansiering? Jeg tror ikke det er mulig å innføre med dagens finansiering. Med dagens finansiering så er vi i en situasjon at du har en uforutsigbarhet, du har en forskjell mellom kommunene, og ikke minst det at tilskuddene til barnehagene regnes ut fra 2 år gamle regnskaper. Så det vil si at barnehagene, de private barnehagene, i verste fall har finansiert det her i 2021. Og det er ikke til å leve med. Vil forslagene fra regjeringen gi bedre barnehager for ungene? Det, altså at det kommer flere pedagoger inn, er overbevist om kommer til å føre til bedre. Og så er det klart at det kommer til å være lettere å drive barnehage når du har, når alle kommunene har forholdt seg til en norm på 1 på 6, sånn at de private barnehagene også kan ha flere unger inne. Men sånn, i gjennomsnitt så blir det ikke de store forandringene. Det som er det at de kommunene som har sakket langt etter, sånn som Brønnøysund, Sarpsborg og en del andre kommuner, de kommer til å oppleve en vesensforskjell på barnehagene sine. Dette er i høring med høringsfrist 13. oktober. Hvordan kommer PBL til å jobbe med denne høringen? Vi kommer nå til å se på konsekvenser ned på barnehage- og kommunenivå, og kommer ut fra det og svar. Vi kommer også til å spørre medlemmene, be om tilbakemelding fra medlemmene, og ta de tilbakemeldingene vi får fra medlemmene med oss inn i et forslag til høringssvar som vi skal levere til styret. Og så blir det jo også et spørsmål når det høringssvaret er kommet, om vi også tar en ny runde og sier at det her er det vi har tenkt å svare på denne høringen til ute medlemmene. Vi kommer til å ha ønske om stort engasjement fra medlemmene, og vi kommer til å høre på det de sier. For det her skal vi svare på vegne av barnehagene, ikke på vegne av PBL.